Ikke da at den nissen bare har reinsdyr. Du får steke bort og bruke det skal du. Han sitter der og hører det. Og når du går, så kan du få høre hva han ønsker til å si. Ja, og du kan også høre det. Og du, ja, alle sammen.